jeg starte. Hei. Det er noen av de som går på malekurs hos meg, har bedt meg om å lage en video om hvordan jeg blander farger. Og det finnes allerede en film hvor jeg lager fargesirkel. Det er en kjempegod øvelse å begynne med for å lære seg hvordan man blander alle tertiære og sekundærfargene. Så den kan dere se hvis dere ikke har gjort det allerede. Nå skal jeg vise dere en mer generell øvelse hvordan man kan blande fargeskalaer. Og hvis dere gjør det, så blander dere fra farge til farge gjennom alle tubene dere har. Så vil dere, når dere har gjort det, i hvert fall ha et veldig mye bedre utgangspunkt for å treffe på de fargene dere trenger hvis dere for eksempel skal male et landskap eller et ansikt eller hva som helst annet. Så til det så kan det være fint å bruke en palettkniv, fordi dere må bruke nok maling, sånn at dere får dekket alt det hvite. Fordi hvis det hvite skinner igjennom, så er det ikke den fargen du har blandet på paletten din du maler, men det er den fargen på, som du har på paletten, pluss den hvite bakgrunnen. Det er mye vanskeligere enn å blande direkte. Så jeg tenkte jeg skal blande fra gul til rød. Det er et ganske sånn enkelt sted å starte. Så da begynner vi med gul. I bittelite grann rødt. Og da bruker jeg bare den gule klatten som jeg har på paletten. Ja, da har jeg en litt mer rødt. Litt mer rødt til. Kanskje litt mye, trenger litt mer av det gule. Og dette er egentlig ikke så veldig vanskelig. Det er ganske sånn ok øvelse å gjøre. Jeg pleier å tenke at jeg skal prøve å ha like trinn. Ikke sant? At det er fra den til den, og fra den til den, så skal det være like stor nyanseforskjell. Så hvis jeg nå da setter en til. Den var ikke helt jevn, den er litt sånn ikke helt blandet ut. Enda litt mer rødt. Skal lage et trinn som er litt for stort da, så dere ser hva jeg mener med det. Og det er en veldig fin måte å trene seg opp til å på en måte treffe på den fargen du vil ha. Skal vi se nå. Prøv å få den jevn. Så hvis dere ser her, så går det ganske sånn jevnt, og så plutselig så blir den mye mer rød. Det er noe sånn, hvis man ikke har helt styring, så skjer det ganske ofte. Spesielt med gult og rødt, fordi den gule tåler ikke så mye av den røde, så dere må lære hvor mye du kan ha av en farge i en annen før den på en måte bikker alt for mye. Det er noe man bare må prøve seg fram med. Da var det for lite, og det er for mye gult. Og jeg sitter også sånn og prøver meg fram når jeg gjør dette. Men etter hvert som man har gjort det noen ganger, så går den testingen en god del fortere. Det er jo litt hyggelig, da. Der. Det er ikke så lenge før den er helt rød. Så nå er den veldig varm rød. Så kan man tenke, jeg har flere røde farger her. Nå er jeg liksom oppe i det oransje, men jeg kan godt blande meg nedover til den kalde røde også. Og da fortsetter jeg bare med den jeg holder på med her, og så har jeg litt av den kalde røde. Jeg kunne brukt hvilken som helst annen farge også, men at jeg rett og slett bare sitter og blander meg igjennom alle de fargene som jeg har på paletten.
det her er da kadmium gul, kadmium rød, og nå har jeg i alizarin. Alizarin er en kald rød. Da begynner den å bevege seg nedover i en sånn mye dypere farge. Her, denne fargen heter Caput Mortuum. Den er ganske sånn enda mørkere enn alizarin. Kanskje enda litt kaldere. Oi, den dekker veldig, så den blir veldig sånn dominerende i blandingen her. Nå har jeg også tilsatt enda en farge, og da fikk jeg et litt stort sprang. Men greit. Men der er jeg altså over i en ganske annen. Nå begynner den å gå mot lilla her. Så da har jeg blandet meg fra det gule. Og så har jeg gått igjennom varm rød, innom kald rød og over i en enda kaldere, mer mørk rød. Hvis jeg skal helt til lilla, så må jeg begynne å ha i litt blått etter hvert. Og med de fargene jeg har her nå, så vil jeg ikke få en sånn klar lilla. Jeg vil få en skitten brun lilla. Men det er ikke noe feil i det. Det har du kanskje mer bruk for en sånn skikkelig knalllilla. Så du skal ikke fortvile over det. Hvis man skal ha en skikkelig knalllilla, da trenger du en farge som heter magenta og ultramarinblå. Hvis ikke så kommer du... Hvis ikke så blir den ganske brun da. Og nå tror jeg denne begynner å bli såpass lilla at jeg flytter den opp hit til på en måte, den blå lilla siden av paletten. Nå blir det kanskje litt vanskelig å se den skalaen. Så det her er også sånn, hvis du har malt et bilde og har igjen masse maling på paletten, så for å få gjort dette her litt sånn kjapt og greit, så kan du godt bare bruke all den fargen som er igjen, og rett og slett bare blande skalaer av dem, til å ha brukt den at nå har jeg ikke mer igjen av den ultramarinblå. Så kan jeg si, ok, men jeg har noe ved siden av. Det er en blanding allerede. Det er en sånn litt mørk lilla farge fra tube, blandet med noe brunt, uten at det spiller så mye rolle. Men jeg kan fortsette skalaen min med den. Og prøve å lage en sånn jevn gradering. Kanskje over i svart. Nå er vi liksom helt nede i det mørke. Og så får vi vel se om vi klarer å få det derfra og opp i lyset igjen da. Så da blander jeg inn litt grann okergul for å lysne det. Nå er vi veldig sånn inne i det grå. Litt mer gul. Og det er lettere å mørkne fargen enn å lysne den. Så nå tar jeg, fordi hvis jeg tar den gule oppi der, så kan jeg bruke opp hele den gule. Uten at det blir noe særlig lysere, så jeg gjør omvendt. Blander den gule inn i den... Nei, den grå inn i den gule. Så er den i hvert fall litt lysere her. Da fikk jeg også et litt stort sprang. Så kan jeg se hva er det på paletten her som er lyst, som kan lysne denne. For å få den lysere, så må jeg jo blande den med noe som er lysere. Det er åpenbart. Hvis jeg blander inn dette, så blir den jo mørkere. Så da kan vi si, jeg kan gå for den gule. Det er ikke så veldig mye igjennom. Men vi prøver det. Det jeg også oppnår med å blande farger opp og ned i lyset med en, som en skala, det er at jeg får en helhet. Altså alle disse fargene de snakker med hverandre, fordi de alle inneholder litt av hverandre. Hvis jeg vil lysne den enda mer, kan jeg ha i litt rødt og litt hvitt. Prøver når jeg har i hvitt, og helst ikke ha i bare hvitt, men gjerne ha i noe av en annen farge også. Ellers så blir det veldig fort kritt
natta, og du får en unaturlig lyssetting. Litt mer hvitt da. Jeg har ikke så mange lyse farger igjen her. Når man ikke har mer igjen av den fargen man trenger, da er man nødt til å klemme ut mer av tuben. Det er det ofte at man ikke vil. Men det lønner seg å gjøre det. Nå skal jeg jo ikke til noe spesiell farge egentlig da, så... Der. Ok. Nå har vi gått fra gul, helt ned i helt svart egentlig, opp i en sånn lys beige. Den er kanskje som valør, ganske lik på den gule, sånn at på valørskalaen vår så er vi egentlig der vi startet opp. Så hvis du, hver gang du er ferdig å male, gjør dette her med fargene dine, så tror jeg du vil bli ganske god på å blande farger ganske fort. En ting som kan være morsomt å prøve, det er hva som skjer hvis du blander gult med svart. Da trenger jeg litt mer gult. Forrige gang så blandet vi med rødt. Jeg har Ivory Black, den er kald. Hvis du har Mars svart, eller lampe svart, så er de varmere. Men i alle fall, da har vi den gule. Ja, sette et strøk med den da, bare for at vi begynner her igjen. Og så har jeg bitt litt grann svart. Og her skal det veldig, veldig lite til. Nesten ingenting før det begynner å skje noe med den. Strøk der, og da ser dere at den begynner, den endrer karakter ganske sånn dramatisk egentlig. Veldig fort. Litt mer gul for det. Her er det veldig fort gjort å bruke opp hele den gule tuben sin, så vær litt forsiktig med det. Det er snakk om en mengde med svart som tilsvarer kanskje et knappenålshode. Veldig forsiktig når du begynner med det her. Allerede der så har jeg hatt i alt for mye. Greit, så ser dere at den blir faktisk grønn. Og det forklarer mye av hvordan man kan jobbe og male hele bilder med en palett som ikke inneholder blått. Den grønne der får du å blande gult og svart. Den er veldig gøy da. Og du får faktisk en ganske fin grønnfarge. En ganske naturlig grønn. Mer svart, så blir den mørkere, litt sånn dypere, men den går fint nedover i mørket. Hvis du har en varmere svart, så vil du få en enda mer dempet grønn. Et stort sprang da. Men det er ganske morsomt egentlig å lage skalaer sånn. Jeg har alltid syntes at det var gøy da, for det er på en måte så enkelt. Mye annet når man maler som er så forferdelig vanskelig hele tiden. Akkurat å male skaler og bare sitte og blande farger og legge dem opp og lære dem med palettkniv. Det er veldig sånn ålreit og tilfredsstillende aktivitet å drive med. Sindre som filmer synes det er litt slitsomt fordi jeg har holdt på med dette lenge. Sånn, da er vi tom for svart også. Jeg skulle jo egentlig bare bruke opp de fargene jeg hadde da. Men ok, jeg skal blande den helt ned i det svarte da, bare for å vise dere. Helt ren svart. Den fungerer litt som helt ren hvit, at med en gang det kommer bittelitt av en annen farge inn i den, så blir den på en måte ikke helt svart lenger. Så hvis dere skal ha noe som er helt svart, så må det bør være sjeldent at dere skal det. Fordi det blir ofte veldig unaturlig. Den var for... Men hvis dere skal ha noe som er helt rent svart, så lønner det seg å liksom behandle det som om det var hvitt, altså ny pensel og... Pass på at det ikke... Dette her er
driver jeg bare tuller. Sånn. Ok. Der da. Og det er ikke noe sånn, det gjør ikke noe om dere gjør noe feil her. Hvis det ene trinnet blir litt for stort, så bare la det være å gå videre. For da har dere lært at ok, nå tok jeg litt for mye. Og det er det dere lærer av. Dere lærer ikke av å bare gjøre alt riktig hele tiden. Hvis dere gjør alt riktig hele tiden, da betyr det at dere kan det fra før. Og da er det ikke noe vits i å drive med en skala. Men det morsomste da med skalaer, det er det som jeg skal gjøre nå, det er å ta av teipen. Så, hvis jeg drar av den nå, så får jeg veldig fine sånne overganger. Dette er litt sånn når du er ferdig med å pusse opp. Sånn bra teipen, og da ser man hvor fint det blir. Sånn. Ok, da har jeg egentlig blandet meg gjennom nesten alle fargene vi har. Det er ikke så mye blått da, men greit. Ok.